bare for jeg synes ikke det noe særlig å gå ut og sjekke damer når Marianne har det som har det. Når du gir deg, Kato, du kan ikke slutte å se på damer bare på grunn av det. Du er jo separert. Hvis det parrykker, så kan du bare glemme det. Hvorfor det? Jeg går ikke i parrykk. Nei, men du behøver ikke å gå en meter. Jeg har tatt med hele butikken her. Skal vi se hvordan føler vi oss i dag som en... Bowlingkule? Men det hadde jo vært deilig hvis hun kunne slippe alt sammen. Ikke sant? Nå skal du huske at Juni er kjæresten min. Og dere tror at jeg kommer helt ned hit og for å drepe Juni Anker Hansen. Kom igjen, Marianne. Ut i solen med deg. Det er nydelig. Du er kjempefin. Altså, for hvert spørsmål jeg stiller deg, så dukker det opp 10 nye spørsmål som er enda vanskeligere. Men jeg kan ikke bare fatte og begripe hva som er så innmari vanskelig. Nei, nettopp. Skjønner du ikke? Vi kommuniserer ikke. Vi snakker jo ikke sammen. Hvor skal du? Det er noe med Juni som legene har oversett. Her er ukas bestillinger, og dette er lista over alt som skal bestilles. Så flott, da. Det ser jo greit oversiktlig. Vil du på en pastill? Å, ja. Den er så fin. Klør litt den greia her. Trivelig varm. Godt å ha deg tilbake, Marianne. Godt å være her, da. Og så er du så fin på håret. Nei, takk. Ok, så er du tilbake for godt nå? Nei, jeg har aktiv sykemelding, så jeg kan komme og gå etter dagsformen. Okay. Er du ferdig med cellegift og alt sånt, eller? Der har jeg noen runder igjen. Men det går fint. Det er veldig fint, da. Men du, bare hold deg hjemme når du er sinna, da. Ok, folkens. Vi har altså 40 stykker som vi venter inn til koldt bord, og det skal være klart klokka 2. Så da setter vi i gang. Du, mamma, jeg har et oppdrag fra Astrid i fengselen. Er det greit at jeg stikker av og hjelper med det? Hei, Sjern. Har du hørt hva Kristian driver med nå? Hva, er han på spriten igjen, eller? Det her er enda bedre, skjønner du. Ursäkta. Ja. Hva er det du har der for noen ting? I svarte, den nyrensen. Andrew! Andrew! Ja? Ta så lever den jakka på rens. Ja, hvor da? Hæ? Leverer jakka på rens, og så henter du en ny etter meg. Ah, ja. Toppetasjen. Jo. Kristian har fått det for seg at han skal helbrede i juni. Skal Kristian? Mm. Er han Gud nå også? Nei, han har skaffet seg en healer. Så han, nu skal han vekke juni med hjelp av voodoo. Tenk om noen visket det i øret på styret på mandag. Hva gir du meg for det her, da? Hva vil du ha? Hotelcesar.no har hatt rekord på antall treff, så jeg tenkte vi skulle feire litt. Jeg visste den greiene her kommer til å bli suksess. Jeg trenger en pause også, så det... Så gjør du? Hei. Sånn det egentlig ser ut. Fint. Ja. Ja. Har du snakket med Vilde, eller?
Nei, jeg synes egentlig det litt tidlig å snakke med Vilde allerede nå. Vi skal ikke gi henne en sjanse til, da. Men gitter ikke det. Først vil hun, og så vil hun ikke, og så... Det bedre med en som litt mer moden. I kveld så det bare meg og deg. Her har du 4200 og 45. Det minus bensin, men det gikk etter langt på natt. Det noen som betalte natural, ja? Ja, ja, alle sammen blir kjørt hjemme av en gigolo. Det jo genialt konsept. Ja, ikke sant? Men dessverre så det bare halvfulle mannfolk i midtlivskrise som ute og kjører midt i uka, stort sett. Så sjekker vi her, da. Vi vet å bruke fordelene sine til å få den ut, da. Ja. Det over 5000 her. Yes, 5850. Hva står du her for da? Ut og brenn asfalt. Kommer over 6000, så får du mer penger. Bra. Damer og penger, vet du ikke. Det en uslåelig kombinasjon. Det ikke noe for meg, det der. Kom og kikk, da. Ikke vær så prippen. Nei, nei, du, vi på jobb. Dessuten så gidder jeg ikke sånne porno-greier. Det vel ikke porno. Jeg skal vise deg porno, jeg. Nei, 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 du trenger ikke det. Men det masse sånne nettsteder, ikke sant, som du kan finne frem til. Altså, jeg kan finne noe som passer for deg. Seniortreff i folkedans. Det veldig morsomt. Damene har ikke akkurat flokka seg rundt deg de siste heller, da. Ja, men det fordi at jeg har så jævla mye å gjøre av det, da, ja, vet du. Ja, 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 ja. Trygt hjem, du snakker med sjefen selv. Nei, du, ta og glem da. Du kødder ikke med Svein Krokstad. De tåler ikke konkurranse, vet du. Hvem var det? Det var en idiotisk drosjesjåfør som trua med sabotasje. Jeg sa jo at ikke du skulle henge opp plakater så nær holdeplassen, Svein. Du. Du bare lever det da, meg. En guttung som glemte den i drosja etter morgenen da. Slapp av han og mor her ute. Men hva hvis du tar den posten der og flytter ned dit, da? Og så kutter du til siste avsnittet der? Hm? Unnskyld. Hei! Hei! Så fin du er. Rålig. Scott, jeg skulle gjerne hatt godkjenning på disse budsjettene. Unnskyld, jeg kjente deg ikke igjen. Åja, nei, nei. Nei, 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 du bare... Du er så fin. Ja, ikke sant? Hm? Men du? Nå har jeg likevel det her. Vi skal ha en middag i morgen, og nå er utnevnelsen av ny konsernsjef. Åja, oh, ja, hvor mange blir det? Det er bare ledelsen, men kan du ta det av det? Ja, ja, selvfølgelig. Fint. Da overlater jeg menyen til deg, så skal jeg se på det så fort jeg kan. Veldig fint. Takk. Nekla, det ikke litt voldsomme. Voldsomme? Så du ikke hvordan han reagerte? Du, med ny konsernsjef? Ja. Vi kan ikke regne med Juni nå, med det første, så vi er nødt til å sette inn det. Hvem er det som overtar da? Nei, det blir vel Scott eller Christian, tenker jeg. Eller meg. Du? Ja. Hvorfor ikke? Ja, hvorfor ikke? Ja, konsernet har jo hatt mange sterke kvinner i ledelsen. Ja, og med din erfaring fra Sea Rescue og Handy. Ja, det er to organisasjoner som går strålende. Og så må du ikke glemme den solide og relevante utdannelsen jeg har. Ja, ikke sant? Ja, jeg vet jo hva jeg ville stemme på hvis jeg satt i styret. Ja, Robert. Jeg satt deg på kveldskjøring resten av uka. Ja. Du må passe litt på, altså. Jeg fikk en telefon fra en drosjekusk i morges. Trua med sabotasje og greier. De er helt gærne, vet du. Da er det et balltremme. Kanskje jeg skal ta med deg i morgen, da? Nei, nei, nei. Nå må du slappe av. Vi er ikke i Drammen nå. Så det er sikkert bare tomme trusler, ikke sant? Ja, vi får håpe det. Ja. Kenneth! Kenneth! Hva det som foregår mellom deg og Hilde egentlig nå, he? Driver du å leke med følelser til datteren min? Jeg har sagt det til deg før. Jeg har ikke lekt med hennes følelser. Men du har dumpa igjen. Sa hun det, ja. Ja. Nei, altså, hun sa du hadde dratt. Ja, det gjorde vel hun, ja. Men det vil si jeg måtte dra henne ut av, da. Vet du hvorfor du måtte det? Fordi hun kanskje hadde litt dårlig samvittighet, Svein. Skylder du på henne nå? En uerfaren, uskyldig 16-årig. Den 16-årige datteren din er ikke så innmari uskyldig som du skal være. Nå skal du ta det litt med ro. Det er datteren min du snakker om. Jeg sier bare at det var ikke min skyld. Hvem skal jeg tro på?
kan tro på hvem faen du vil. Men jeg har i hvert fall ikke gjort noe henne vondt. Har jeg det? Har jeg noen gang gjort Ville noe vondt? Nei, egentlig ikke. Nei, jeg har oppført meg selv hele veien. Så det er derfor du driver og dropper ut og inn av leiligheten hele tiden, da? Eh? Skjønner ikke en dritt, husker jeg. Ikke en dritt. Ja. Nysgjerrig? Ja. Hva er det du har å fortelle? Jeg har ikke noe å fortelle. Jeg hadde bare lyst til å snakke litt med deg. Jeg beklager. Men du er det hyggeligste mennesket jeg har snakket med på mange år. Hva skal jeg si til Astrid, da? Hun tror jo at jeg er på jobb. Kanskje du har lyst på en pastill? Krembolle? Ja, krembolle. Verdens beste, det. Kanskje verdens nest beste. Som om det ikke er fengsel, i hvert fall. Altså, de siste årene jeg sitter her, så har jeg ikke hatt så mye kontakt med noen andre utenfor, og det har vært helt greit, liksom. Og så kommer du også, og gjør du dagen mine lysere, og ja, så har jeg fått tilbud om permisjon. Altså, jeg kjenner jo ingen der ute lenger. Ja, det er klart du gjør det. Alle på Hotel Cæsar, og... Jeg vet ikke, jeg tror ikke jeg er så veldig velkommen der lenger. Men altså, jeg kanskje bare avlyse hele permisjonen. Og vil du ikke ut av fengselen nå, eller? Jo, men altså, jeg kan ikke rusle rundt i Oslo alene. Nei. Ok. Det er mye å be om, men... Vil du treffe meg hvis jeg slipper ut? Christian? Christian? Har du fått snakket med legen? Nei. Hvorfor ikke det? Det er bare noen undersøkelser, Christian. Legene har skannet henne opp og ned i mente for å finne ut om det er noe galt. Jeg føler så sterkt på meg at det er noe de har oversett. Jeg er redd for at disse undersøkelsene kan være en påkjenning for Jun. Jeg er glad for at du har engasjert deg. Takk, Sara. Christian, vent litt. Kan du ikke prøve å ta dette litt på alvor? Gi det en sjans, da. Nei, jeg tviler ikke på at Sara tror på det hun sier. Men i dette tilfellet her, så stoler jeg på legen, og kun på legen. Altså, Juni vil ikke ta skade av å undersøkes en gang til. Kan du ikke snakke med sykehuset og høre om det er noe problem? Nei, men det er ikke noe mer å si om denne saken her. Ferdig. Juni skal være helt i fred. Hva ville du synes om å få Christian som sjef? Ja, ja, rent objektivt. Den er ikke så lett. Hvis jeg snakker pent om Christian, så kan jeg i verste fall svekke mitt eget kandidatur. Kanskje. Og hvis jeg trekker hans kvalifikasjoner i tvil, så kan det fremstå som bakvasking, så bor du fanget i da. Ja, jeg skjønner poenget. Ja, helt objektiv er jeg nok ikke, men jeg skal i hvert fall være ærlig med deg. Mener du at Christian ikke fungerer optimalt på grunn av Junis situasjon? Ja, det er jo det trist. Men jeg må først og fremst tenke på konsernet. Er det noe... Du har kanskje hørt at Christian har vært inne på tanken om aktiv dødshjelp? Etter min mening et helt feil tidspunkt å ta opp et så alvorlig tema på. Har legene gitt opp? Nei, men jeg tviler på at de stiller seg særlig positive til at det dukker opp en healer. Healer? Ja, jeg kan forstå at man i en desperat situasjon ønsker å prøve alternative metoder, men... Ja, denne healeren påstår i alle fall at hun kan kommunisere med døde og med folk i koma. Og hun mener bestemt at Juni har noe hun vil fortelle familien. Hei. Hei. Går det greit, eller? Ja, jeg har bare tre rom igjen, så er jeg ferdig. Jeg mener ikke sånn greit. Da går du... Har du det bra? Du og Kenneth og alt det der? Det har skjært seg. Slutt nå. På ordentlig?
etter alt det der med Stian, så bare... Vi bare kranglet og kranglet. For da har han bare flyttet. Herregud, jeg visste ikke at det skulle bli så kjipt for deg, da. Kanskje han bare trenger litt tid? Jeg tror ikke det. Alt jeg sier og alt jeg gjør blir bare feil. Nei. Kanskje han bare trenger litt tid? Tror du det? Så hvis du bare husker på å ta 3.14 også før det er ferdig, så... Room service! Har folk sluttet helt å rydde her? Ja, ikke vet jeg. Det ser i hvert fall helt jævlig ut. Jeg kan i hvert fall ta det som skal til Cleo. Jeg var helt ryddemann i jeg når jeg har det litt kjipt. Jeg har det ikke kjipt. Jeg er bare litt irritert på Svein. På Svein? Ja. Alt er jo min feil. Men hvis han mener det, så er det litt urettferdig, da. Ja, den uskyldige datteren hans, den kommer jo aldri å gjøre noe gærent. Nei, selvfølgelig ikke. Du kan jo liksom ikke fortelle at hun driver og kline med husøkonomen Ellen heller, kanskje? Så det er ikke derfor det er slutt, hvis det er det du tror. Nei. Så det er så jævla mye greier hele tiden. Altså, oss to er aldri godt nok, liksom. Jeg jobber utrolig mye, jeg har masse ansvar. Jeg er sliten når jeg kommer hjem fra jobb. Ja, selvfølgelig. Og så vil du legge deg på sofaen, og så... Vil du ut på byen? Ja, det funker bare ikke. Det... Så kommer Svein, slenger masse dritt rett i trynet på meg og sier at jeg er uansvarlig og at jeg leker med følelsene hennes. Sinnssykt flinke dere er, da. Det blir jo skikkelig bra. Ja, ja, ja. Alle kan jo bli syke, men du kunne jo sagt ifra litt før, da. Du blir ikke forkjølet på 5 minutter, ikke sant? Ja, nå er jeg lei av de der unnskyldningene dine. Hva er det du skal masse med? Bare vent litt, da. Ja, du, jeg er nødt til å bare få noen andre folk til å kjøre igjen, da, vet du. Ja. God bedring. Altså, noen av oss ikke hører det begge dekka mine. Det er ikke mulig. Så en gjeng med sånne drosjer for deg, jeg er sikker på å være dem. Don't worry, just fix it. Vi trenger alle folk vi kan få igjen nå. Ja, hva står her for da? Jeg er blakk. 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 Ja, så går du og drar ned på bensinstasjonen. Vi trenger alt vi kan få på hjul. Mange bestillinger? Ja, det er mange. Og så husk kvittering. Kvittering! Hei, du. Hei. Går det greit? Ja, ja, ja. Det nytter jo ikke å komme på jobb og tro at man skal kunne få litt fred og ro. Hvordan gikk det i fengselet? Det gikk fint. Kjempefint. Skulle bare si at jeg nok blir litt sein i dag, fordi jeg skal ut med Oskar. Åh! Så hyggelig! Mm. Ja. Fortjener litt oppmerksomhet nå, hæ? Etter å ha stelt for den syke mora di så mye. Mm-hmm. Du aner ikke hvor mange beiler jeg måtte si nei til, bare på grunn av deg. Åh! Ja, så Oskar er en beiler, altså. Nei, jeg håper jo ikke det, da. At det blir litt fjernt. Det er siden han er eksen til Benedikte. Ja. Ja, vet hun om at dere skal ut? Ja, jeg spurte, og hun sa det var greit. Mente hun det? Jeg håper det, for vi har jo snakket om dette som en date, ikke sant? Men poenget er at jeg føler ikke... Er du forelsket? Nei. Og jeg er jo litt redd for å gi ham falske forhåpninger. For jeg ser jo på ham som bare en god venn. Vet du hva, Maja? Da synes jeg du skal være helt ærlig med ham, selv om han kanskje blir skuffet. Det er det verste som finnes å gi folk falske forhåpninger. Av alle jenter i hele verden, Oskar, hvorfor måtte du velge meg? Det er en middag. Som venner. Syns ikke du at du har tatt nok fra meg? Jeg har ikke taget meg ifrån deg. Maja er den eneste ordentlige vennen jeg har.
Vær så snill og ikke ødelegg det for meg. Jeg er klar når dere er klar. Du, det var Cato, ikke sant? Jo. Märta. Er dette en heldagsjobb for deg? Før mer kaller det en hel nattsjobb vel. Nei, det er bare tull, ja. Jeg jobber her på hotellet, jeg, så akkurat vært sikkerhetssjef her, Gosten. Nå jobber jeg litt som vaktmester, da. Ja, men da er du flink med hendene dine, du, da. Jo, jo. Gjør nok det. Rimelig handy. Det er ikke mange menn som kan bruke hendene sine skikkelig. Ikke det? Sier du det? Du, er du flink både i hus og hage? Ja. Jeg liker godt hagearbeid her, men det blir ikke så mye av det her i min. Altså. Skål, da, Cato. Skål. Förlåt att jag är sen. Ja, det går rätt. Ska vi bara sticka? Ja. Du, vänta, Maj. Jag tror att det är en sak vi borde prata om. Vadå? Vi har ju sett på det här som en dejt. Ja. Ja, alltså, jag tycker att du är jättevacker och du är trevlig och allting sånt, men det är... Men... Det känns konstigt med en dejt. Jeg skjønner dritgodt hva du mener, for jeg tenkte akkurat det samme selv. Hvor? Jeg synes at du er veldig, veldig kjekk. Du er veldig, veldig kul. Men det er bare som en kompis. Og jeg som har vært skitnervøs for deg. Ja, jeg jo. Det er Benedikte, ikke sant? Jeg visste det! Ikke lett å konkurrere med et sånt fyrverkeri, vet du. Jeg elsker henne. Ju mer motstånd hon gör, ju mer medveten blir jag om att ja, hur viktig hon är för mig. Det är... Mm. Har du flera dåliga nyheter nu så får du komma tillbaka imorgon. Jag orkar inte med det. Har du kört in allt detta ikväll? Snackar 8000 då. 8000. Ny rekord det. Du, hörte någon av guttarna nämnt om ökade provisioner? Penger, penger, penger. Dere tenker jo ikke på noe annet enn penger. Slapp av, det var ikke meg som sa det. Ja, mulig at dere kan få litt mer, men jeg må få telt opp ordentlig kassa her først, ikke sant? Det var dritbra jobba, Robert. Ja. Babes. Her kommer Krokstad. Ellen? Mm.